Jeg heter Paul og har lagt ut på en ekspedisjon for å bli kjent med våre naboer på Færøyene og Island. På disse øyene finnes det voldsom natur og originale mennesker. Og når jeg reiser rundt med kajakk og sykkel, kommer jeg tett innpå begge deler. Lengst vest på Færøyene kommer jeg ut til den utrolige øya Mykines, hvor det bare er 10 fastboende, og blant dem én barnefamilie. Jeg blir med på lundefuglfangst på den tradisjonelle måten. Så tipses jeg om en mystisk grotte som ingen noen gang har vært igjennom. Jeg prøver med kajakken og greier det på hengende håret. Faen meg, det sprøste jeg noensinne har gjort! Litt senere isbader jeg i Atlanterhavet med 40 glade damer. Jeg besøker Eivør Palsdottir, Færøyenes internasjonale sangstjerne, og jeg møter multikunstneren Christian Blakk. Nasjonalsporten på Færøyene er roing, og jeg får være med jentelaget Jatlarinn på tøffe forberedelser frem mot den nasjonale rofinalen. Jeg deltar også på den fabelaktige nasjonaldagen, Olavsøka, der det er masse bunader og snaps, og allsang på torget etter midnatt, da 10.000 færinger holder hender og danser kjededans. Så har jeg flaks å få haik med en liten seilbåt fra Færøyene til Island, og der er det fantastisk natur, med geysirer, fosser, varme kilder og isbreer, i tillegg til veldig mange hester. Jeg blir med på en ridetur tvers over Sagaøya, fra syd til nord. Den årlige hesteinnsamlingen foregår på nordsida, der hundrevis av hester drives ned fra sommerbeite på høyfjellet, for så å fordeles mellom bøndene. Det er morsomt å bli skikkelig kjent med islendingene. De elsker store hjul og motorer, og ta med meg på fjelltur i Monster Truck, sammen med 30 andre terrengbiler. I tillegg drar vi på en hasardiøs firehjulingssafari i de nordvestlige fjellene. Jeg sykler videre ut til Europas vestligste punkt, Islands mest isolerte område. Der møter jeg en sta, ung sauebonde som sitter i rullestol. Jeg dykker også i kontinentalsprekken mellom Europa og Amerika, og blir kjent med den thailandske designeren Chemsri, samt kunstneren Fjølnir, som setter permanent preg på ryggen min. Alt dette og mye mer får du bli med på i programserien Paul i Vestreled.